er vi ved kvarteret, kanskje Bergens største studentbar. Den er for alle studentene I hele Bergen. På veien så har vi mistet Petter og Stian. Men skal vi gå inn og fikse oss en øl? Vi kan gå inn og fikse oss en øl. Bli med da vel! Velkommen til kvarteret. En med hukommelseslav går inn på en bar. Han går opp til en vakker blondine og så sier han. Ja, kommer jeg hit ofte? Jeg skjønte den ikke. Oh, du skjønte den ikke? Nei. Da, okay. Skål! Ja, skål. Tornado? Nei. Oi, oi, mood. Humør I føltes. Change mood. Dette liksom date vibe, det. Date line. Vi tar en kjappen. Kjør 10 kjappe på gutta. Ja, 10 kjappe på gutta! Stian først. Ja, men da kanskje du hører. Ja, du kan gå vekk. Du kan sette deg I hjørnet. Du kan gå bukse. Sette deg I hjørnet. Det mulig å være så fjern, Emil. Det helt sjukt. Ingen bad deg om å gjøre det. Vi sitter her på kvarteret med Stian, og vi skal ta en liten 10 kjappe. Hva din beste egenskap? Håret. Hva din rareste egenskap? Penis. Hva det flauste du har gjort? Noe på Burger King som jeg ikke har lyst til å si. Hvem forbildet ditt? Steven Gerrard. Hvor tar du med folk på date? På senga mi. Hva din beste icebreaker? Titanic. Hva tenker du om landbrukspolitikken til Gerhardsen I 1960? Litt for progressiv for meg. Hva det beste øyeblikket I livet ditt? Norway Cup 2016. Hvis du får av eksen, hvilken sang kjører du? Kanye West, Noe på Kanye West. Kvadratroten av pi? 1,48. Hva det beste og verste øyeblikket I livet ditt? Norway Cup 2016, Burger King. Hva synes du om spørsmålet? 7 av 10. Takk for besøket. Takk for Tusen at jeg fikk komme. Vi snakkes neste uke. Emil! Kan du signalisere han tusen? Emil! Hei! Emil! Det er så håpløst. Ny gjest, velkommen Emil Nordpol Malin. Malin Andreas Molin Nordpol. Takk. Kan du si, jeg heter Emil og en flott gutt på bergensk. Jeg... Kom igjen, det kommer litt tempo. Kan jeg si det en gang til? På bergensk? Ja. Jeg har bare dansk I hodet mitt. Jeg har glemt hva bergensk Ja, du må gjøre det fort. Helt seriøst. Vi bor I Bergen. Greit. Nå har jeg det. Jeg kødder ikke. Ja. Vi bruker alt for lang tid. Unnskyld. Jeg fra Emil, jeg fra Bergen. Hva din beste egenskap? Min beste egenskap at jeg... Min beste egenskap? Hvem forbildet ditt? Utenom forbildet mitt! Har du en favorittserie eller film? En favorittserie eller film. Hvor tar du med folk på date? Jeg går ikke på date. Hva din beste icebreaker hvis du min drar på date? Min beste icebreaker! Hva kvadratroten av pi? Kvadratroten av pi! Hvilken sang kjører du om du får av eksen? Det kommer helt an på festen, men akkurat nå tror jeg at det må være en sang som veldig bra. Og den sangen akkurat nå, jeg bruker for lang tid til å svare. Ja, Victor, hva tenker du om svarene hans? Ja, forferdelig. Ja. Veldig vanskelig å jobbe med det her. Ja. Du har på deg caps da. Jeg fikk så masse kjøltillit nå, fordi jeg vet at jeg morsommere enn Emil under press. Jeg håper det skinte gjennom at det jeg sa på 10 kjappe var en karakter, og at man faktisk ikke tror at Stian morsommere. For det jo faktisk ikke. Det er en høyere form for humor enn det Stian I stand til, da. For å si det på den måten. Skål! Stian har hatt en jævlig gøy kveld. Sykt kult at Emil og Victor med, liksom. Men bare, Stian, mannen min har syntes å se på det her. Jeg kjøpte deg en pils. Du kjøpte ikke tilbake til meg, men jeg bare så øya på deg at du digger det. Og det liksom vår greie, det at jeg kjøper pils til deg. Og det får jeg se på deg som en av gutta. Her inne, liksom. Langt der inne. Der du, bro. Nei, sorry. Han kom liksom bort, så meg sånn intenst inn I øynene, og så ga meg en pils, og så bare ventet på noen reaksjon. Så jeg bare så sånn, åh, takk. For å være helt ærlig, jeg litt redd. Det virker litt som om man prøver på noe, og får noe mer ut av kveld. Ja, det veldig fint da. Jeg synes det veldig mye om fremme til jeg har det fint. Da har vi vært her på kvarteret en liten stund, og første inntrykket god stemning, god stemning. Veldig stylish interiør her. Noe... Fin lampe. Litt stolpig. Petter, hvordan har det gått med din sikkerhetskategori? Jo, akkurat. Jeg har klart å stjele noe. Jeg har stjålet en bok. Det var ingen som så meg eller sa noe til meg. Unnskyld meg, jeg skal bare titte litt på samlingen på huset. Titte! Oh, yeah.
det. Nei, det her blir jo bare teit. Jeg har satt boken tilbake nå. Så du lånte jo ikke Stia teknisk sett? Nå har det kommet til utvalg. Veldig bra utvalg på øl og sånne ting. De har Thaisup her. God pris på ølen. Det er studentpris. Og så har de også forskjellige avdelinger, så du kan gå på plasser der de faktisk har over 20-årsgrense her. Så det er positivt. Emil? Positivt. Det jeg kan si, glass. Samme som alltid, 0,4 der glass. Det er ikke... Kjempegøy kategori det her, altså. En lite det variasjon. Dass er dass. Det er fine ord. Victor? Her er det veldig mye forskjellig. Ja, hei. Folk smiler og vinker, så jeg tenker at ja, etterpå. Jeg går ned igjen til 7. Jeg synes dette er noe av det bedre jeg har vært på, så jeg vil stille ned det samme som Hektors. Så jeg gir 8,4. Jeg gir faktisk rett og slett en 9 på denne plassen her. Jeg liker faktisk. Greier med kvarteret har enormt potensiale, så med det i bakhodet sier jeg 8,5. Kan være sykt fett her. Det kan være fett. Så 8,5. Nå vil jeg bare nevne at dere ser kanskje progresjonen av at vi blir litt fullere i løpet av kvelden. Spesielt Emil. Jeg vil tro at man ikke ser... Men vi skal fortsatt videre. Kvelden er ikke ferdig enda. Noen ville sagt at kvelden er... Åh, kjent!